Norvik Krog er fortsatt litt ustabil i bevegelsen. Det går ikke fort nok det her, dessverre. Klarer ikke å følge opp fredagens tredjeplass. Så er Chris oppe her. Det virker som han har klart å holde trykket. Ja, det er ekstremt motiverende for han, selvfølgelig, de tilbakemeldingene han har, og den følelsen han har i kroppen. Og han har vært flink, det har gått bra teknisk, og er i bra form, og det er bare å ta seg hatten et kjempeløp. Han var vel 4 i Gjelvare for 2 år siden, og han er vel ferdig med å gå seg langt inn i den diskusjonen om plass dit neste her. Chris Jespersen er like god til å skøyte som å gå klassisk. Vi trodde faktisk kanskje bedre til å skøyte, men her kommer han vel til å vinne dette klassiskrennet. Vi skal vente litt. Det er en topprestasjon av Chris Jespersen, og den smakte. For det er mye press på disse løperne som ligger bak landslag. De må prestere, og nå fikk han det til. Det er opp mot det aller, aller beste han har gjort i sin karriere. 9 år etter at han ble juniorverdensmester. Det var et brukbart løp på fredag da han gikk inn på 9. plass, men langt piggere i dag. Og veldig spennende å se om det blir verdenscuprenn på han allerede neste helg, Jespersen.